Kjære mamma og pappa, dere har vært der for meg siden dag 1. Og stort sett hørt på hva jeg har å si. Du har vært våken om natta for min skyld, mamma. Og nå som jeg har blitt litt eldre, har jeg forstått at det ikke var så populært når jeg var det. Du har løpt mye etter pappa, men har gått foran også. Du har delt av det som var ditt, og tatt av det som var andres. Det har ikke alltid vært like gøy for dere. Men det har selvfølgelig ikke bare vært moro for meg heller. Dere har ventet og ventet. Men nå, når jeg flytter sammen med Mari, så skal jeg klare å stå på egne ben. DnB Nor. Bank fra A til Å.